kan også skyte inn at vi har en hashtag. Ja, det kan jeg si. So me underscore intact. Ja, jeg heter Lene Pettersen. Jeg doktorgradsstipendiat her på BI ved Institutt for strategi og logistikk, hvor jeg fagansvarlig for Enterprise 2-delen i vårt masterprogram, digital kommunikasjonsledelse. Før jeg begynte på doktorgraden min, så jobbet jeg som konsulent i Bouvet, så det mange kjentfolk her fra den tiden. Og før jeg, en av mine siste kunder og min siste oppdrag var for Statnett, som skulle ha nytt intranett for 3 år siden omtrent. Ja. Og da jeg begynte å jobbe med Statnett-caset, så fant jeg at her trenger vi mye mer kunnskap om nettopp dette. Fordi nå er vi i IT-bransjen i ferd med å bevege oss over et land som vi ikke kjenner så mye til. Nemlig det å jobbe med organisasjonsutvikling og organisasjonsendring. Altså, med sosiale samhandlingsverktøy internt, Enterprise 2.0, sosiale intranett, så brukes teknologien, skal teknologien brukes av mennesker på måter som vi ikke er vant til, vil jeg påstå. Alltid er slik at det har vært en utfordring å få folk til å ta i bruk ny teknologi, men nå skal vi med denne teknologien oppnå noe som menneskene skal gjøre. Jeg har da tilknyttet et forskningsprosjekt som SINTEF er prosjektleder for, Network Power. Så min doktorgrad graver i Enterprise 2.0. Og mitt kapittel i boken, Enterprise 2.0, er det sosialt tøv, eller er det strategisk kunnskapsforvaltning, begynte, eller har sin opprinnelse i en tweet som jeg twitteret i januar, som jeg har holdt et foredrag rundt på Network Power-konferansen. Hvordan skal man lykkes med Enterprise 2.0? Jo, gjennom triangle, strategi, organisasjon og teknologi. Denne tweeten her ble til en bloggpost, hvor jeg fylte ut foredraget jeg hadde holdt, som da har blitt til dette kapittelet i boken. Jeg har skrevet et kapittel, og så har jeg skrevet avslutningen. Og det jeg ønsket da, med dette kapittelet var å gi et veldig sånn praksisnært kapittel, som er litt det du kan ta frem. Når du står midt i det, om du skal om du er i ferd med å innføre et verktøy, eller om du akkurat har innført det, en litt sånn hakkespett rådbok du kan ta frem og slå opp hvordan gjør vi det når det og det står fast. Det var også førsteutkastet på kapitlet mitt. Som dere ser så deska det ble det tatt ut av dag, akkurat etter meg at det var et hakkespett kapitlet. Men det er det like fullt, altså, selv om det ikke står trykket lenger. Med dette kapitlet så ønsket jeg å ta utgangspunkt i disse personmassene som vi har skrevet mot, nemlig boken retter seg til ledere og andre folk som jobber med internkommunikasjon og organisasjonsutvikling. Det skal være ledere, men også andre mennesker, både i privat og offentlig sektor. Og jeg håper i alle fall da, at med mitt kapittel så kan man ta det opp når man står fast, eller ta det opp når man skal få en eller annen idé om hvordan vi kan løse det her hos oss. For det er jo ikke sånn at det er en løsning på hvordan man skal lykkes. Fordi alle virksomheter er forskjellige, så vil man måtte ta opp forskjellige kort i de forskjellige selskapene og organisasjonene. En liten, mindre virksomhet som jobber med innovasjon har antakelig mennesker som er veldig ja-mennesker, som tar i bruk teknologi tidlig, mens i et kanskje mer byråkratisk organisasjon så er det kanskje andre grep som må til da. Sånn at nå skal jeg ikke stå her, for nå skal jeg trykke masse. I mitt kapittel så setter jeg på agendaen det jeg mener, fra mine meninger, er viktige spørsmål som alle bør tenke på, uansett om dere er i gang, om dere skal ta i bruk sosial intranett, eller om dere står midt oppi det. Nemlig, hva er det dere skal oppnå med å innføre et slikt system? Og hvordan har dere tenkt til å oppnå dette? Dette er spørsmål som man sjeldent har tenkt veldig nøye gjennom i forkant. Det er helt avgjørende på tidlig tidspunkt. Jo tidligere, jo bedre.
Hvorfor er det klokt å innføre disse systemene? Altså, det er ikke slik at virksomheten eller organisasjonen står utenfor den øvre samfunnsutviklingen, som en slags isolert øy. Den er helt uløselig med den teknologiske utviklingen vi ser i samfunnet i dag, og sikkert fordi jeg er antropolog, så er jeg opptatt av å se de små detaljene i en større historisk sammenheng. Så jeg har også forsøkt å ta det praktiske og sette det i en slags historisk kontekst ved å dra dere gjennom Web 1.0, Web 2.0 og Web 3.0 som en ramme rundt. Så får det bli litt opp til dere å vurdere om jeg har lyktes med det. Til slutt så ønsker jeg å sette noen spørsmålstegn ved hvordan dere skal faktisk klare å engasjere folk. For det er jo folk dette handler om. Hvordan få folk til å dele av sine kunnskaper? Trengs det mennesker som skal røkte dem, eller er de selvgående? Skal man kjøre en innføring fra bunnen og opp? Skal man gå tapt av? Hva skal til for å få folk til å gjøre det dere ønsker å oppnå? Hvordan skal vi få folk til å dele av sine kunnskaper? Hvilke utfordringer vil dere garantert møte på? Og hvordan kan man kanskje tenke seg at de skal løses? Helt kort, hva skal til for å lykkes da med å innføre et sosialt intranett på arbeidsplassen? Ved å lese mitt kapittel så vil dere få et slags praksisnært forståelse på hvordan dere kanskje kan gjøre det hos dere. Det vil ikke gi mange fasitsvar, men det vil stille noen spørsmål som jeg tror folk kanskje kan få nytte av underveis. Så hvis du skal lese kapitlet mitt og føle at du blir oppdatert på teoriutvikling, så vil du bli skuffet. Dette er et kapittel jeg bruker teori om, men dette har jeg forsøkt å skrive på en måte som er lett å forstå, som er morsomt og underholdende, så kan det kanskje også gjøre at man kjenner seg litt igjen. Så, og det er basert på min erfaring som, ja, med å jobbe med kommunikasjon i 10 år, og på mitt doktorgradsprosjekt. Og i avslutningen så snakker jeg litt om hva vi kan forvente oss i tiden som kommer, sånn at vi ikke lager løsninger som har kort holdbarhetstid. Ja. Da er det deg, Ola, som er opp.